Du kan være med og stemme fram din favoritt. Superfinale i Kjempesjansen i kveld klokka 20.20. Det er det bare 25 minutter til, men først skal vi til Bergen, der det i kveld er riktig dramatisk i Taxi, Taxi. Hvem drepte overinkassosjefen hos kemneren i Bergen? Hvem knyttet et Rosenborg-sjal svært stramt rundt hans momspliktige hals? Bra, Vium! Dei tenker jeg vi skal få kikk på. Spørsmålene står ubesvart, men politiet mener morderen bruker lypsyl og skiller skatt. Men nå litt med dere. Er det Janettens trønderske elsker som har offret supportersjale for å slippe restskatt? Eller er det Nils Arne som vil beskytte kunstnerinnen som han er så betatt av? Og vil Martin Nilsen få betalt for likkjøringen? Og hvorfor er fru Trengred så desperat etter penger? Og hva skjer egentlig i kampen mot Rosenborg? Den som lever får se. Over. Foxtrot her. Jeg står på store stå, felt G med en mulig mistenkt. Lypsylbrukende brandsupporter med et brev fra kemneren i lomma. Hva skal jeg gjøre, Vium? Ja, det må du avgjøre selv. Det er du som er sjef, sjef. Over. Nei. Ingen over, ingen ved siden, mange under. Ha! Over og ut. Søren, og jeg må på do. Det er snart pause. Ja, men jeg klarer ikke å vente. Du, hold plassen min, du, jeg er så... Tango, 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 mistenkte forlater tribunen. Jeg opptar herved på følgelsen og skygger han. Du mistet noe. Det var det som pokker. Hei, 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 det var min tur å flytte. Arresterer jeg for mordet på overinkassosjefen i Bergen. Gjør du da? Så, sjef, tenker vi har han der. Nemlig. Du lærer. Hvem skåter? Festlig. Hovedstaden. Jeg har ikke tatt fest å se Oslo plasa, skatt. Jeg er sulten, mamma. Du spiste alle skivene for toget. Jeg vil ha hotdog. Kjære Lisemor, vi skal dinere på restauranten med utsikt over byen og havet. Det er ikke hav her. Jo da, kall det hva du vil. Men Oslofjorden er det i alle fall. Oslofjorden er brakkvann. Den lukter drit. Umulig, unge. Kom igjen, Lise. Klarer du å komme deg gjennom her? Det er åndsvakt dør. Den er nydelig. Jeg går foran du. Kom igjen, skynd deg, skynd deg. Gjede. Lise, du kan ikke sammen. Gjede. Oslofjorden, ja. Det var der vi var. Det var der onkel Henning senket Blücher. Vet du, ja, min onkel Henning senket Blücher. Det gjorde han ikke. Onkel Henning var nazist. God dag. Jeg er fru Trengered. Det er min datter Lise. Vi er fra Bergen, fra Kalfare. Det er vi ikke. Vi er fra Fyllingsdal. Ja, velkommen. Takk. Har du bestilt? Nei, vi bestiller her vel. Ja, la oss ta en svitte. Nei, forresten, la oss se hvordan allmuen har det. Vi tar et vanlig, pent dobbeltværelse til meg og min lille prinsesse. Jeg er ikke prinsesse, jeg skal stanna arbeid.
Det blir 1525 per natt. Vil du betale kontant eller med kort? Kort går ut med, skal vi se. Da har vi Visa, Gold, Diners, American Express. Vær så god, velg og vrak. Vi har råd, mamma. Du har gått på snall. Du har ikke dekning for de kortene. Ja. De må unnskylde min lille datter. Hun er til tider relativt eksentrisk. Ja da, vi betaler gjerne kontant. Ja da, det gjør vi gjerne. Ved avreise. Ved kontantbetaling så krever vi nok forskudd, frue. Hør nå her, min gode kvinne. Mine penger ligger i onkel Hennings bankboks. Altså i banken. Og den er nå stengt. Og det er de jo smertelig klar over, selvsagt. Så snart den åpner, skal de få alt de har krav på. Ikke et øre mer. Nei, ikke et sekund før. Forstår du? Jeg har bestilt rom på ungdomsherberget. Dessverre. Vi har våre regler, og... Mamma, nå går vi. Kom! Vet du hvor trikken til Harateinen går fra? Og den går fra Storgata, rett rundt hjørnet der. Bergen Taxi! Fra kriminalavdelingen i Bergens Tidende, ja, du skal til. Naval, du vil vite hva for en sjåfør som fant like. Det er... Jo, du, det skal jeg si deg, at du hadde kommet rett, for det var meg han ringte til. Det var det, ikke det var meg. Det... Ja, men vent nå litt, nå må vi ta en ting av gangen. Først må du ha navnet. Jeg heter Gudrun. Gudrun Rasmussen. Ja, med to S'er i rassen og trykk på musen, som vi sa på 50-tallet. Det hadde seg nemlig sånn at jeg satt her på sentralen og ante fred og ingen fare. Og så ringer telefonen, forstår du. Og så hører jeg en av mine sjåfører. Ja, jeg er bedre nå, sant? Nå la meg få snakke med alle. Det er jeg som skal intervjues. Et lite øyeblikk. Kom an. Og så sier han altså, forstår du, at han har et lik i bagasjerommet. Sjåføren. Nå må du smøre det med lite grann tålmodighet, for nå er det meg du intervjuer. Skriv. Det var ved 13-tiden at Gudrun Rasmussen fra sentralen på Bergen Taxi resolutt varslet Bergen politikammerområdet. Fikk dere med det? Dere sender vel en fotograf? Nei, forresten, ikke gjør det du er så ruskete på håret. Da er det bedre at dere bruker et av mine private fotos. Du, jeg har et som ble tatt av meg på flyet til Mallorca i påsken 78. Da hadde jeg nettopp tatt permanent. Ikke bildet. Se og Hør bruker alltid bilder de intervjuer. Jo da, jeg sitter her med siste nummer foran min her. Listen, Gudrun, listen. Ja, forresten du. Jeg har laget en liste over mulige mordere. Da har vi først de vi vet har problemer med kemneren. Skal vi se, der har vi Rune Larsen, Sissel Kyrkjebø, kvinner på randen. Og da er det all Rosenborg-fans da. Og da har vi selvfølgelig David Vatne. Men nå kan jo det der med Rosenborg-sjal være en avledningsmanøver. Og da peker jo styret i fotballklubben Brann seg klart ut, vet du. For de har både problemer med kemneren og et sterkt hat til Rosenborg. Og hva? Drosjesjåføren? Han heter Martin. Martin Francisco Nilsen. Drosjene. Ja, et øyeblikk, Martin. Ja, vel. Ja, det var 503, ja. Er det Bergens Tidende? Ja, nei takk du, jeg har abonnement, jeg. Ja. Jeg og konemor, vi har abonnert i over 40 år. Men det må jeg få si. Jeg er ikke alltid like begeistret for det dere skriver. Nei. Det gjelder like. Den døde. Ja da, jeg stiller gjerne til intervju, men først må vi bli enige om det rent økonomiske. Ja, hva gir dere i honorar? Der er du den igjen. At ikke jeg tenkte på det med en gang. At ikke jeg tenkte på at politiet må ha bevis for at han trønderen som var her faktisk er han som drepte overinkassosjefen. Og jeg som hadde fingeravtrykk over hele meg. Nå har jeg sikkert dusjet det vekk. En sukk! Else, vi tar en briefing. Skal vi se, hva har vi? Vi har altså en Rosenborg-caps, svart skinnvest, t-skjorte med trykk, dongeribukse med karskflekk i skrittet, og en tennissokk. Vi må ha hvitt pulver. Mm.
Vi må ha hvitt pulver til å få frem fingeravtrykkene. Mm. Her. Hva er det? Det er hvitt pulver. Jeg passer på det for mannen min, da han slipper ut av fengselet. Vi kan godt ta litt av det, ass. Tror ikke vi skal bruke det. Plumbo? Gud, nå har Sharon lekt med plumboen igjen. Ja, ja, dritt. Ser du noe? Jeg skulle hatt noe annet enn klær, altså. Du, Elsa, løp og hent en plastpose. Selvfølgelig. Lypsylen. Han lånte jo lypsylen av meg fordi han hadde mistet sin egen. Ta den. Sånn. Denne kan jeg nemlig ta med til Martin. Så kan han ta den med til politiet. For han skal sikkert inn til avhør siden like lå i bagasjerommet hans. Jeg tror kanskje du skal ta deg en dusj. Vaske vesle linsemann med sprit og klit og salen. Linseskar! Er det et tegn? Sjå! Sjå hva! Jeg fant! Jeg fant mountains in the way. But we climb steps every day. Love lift us up. Love lift us up. Love lift us up. Love lift us up. Blommen ur min hand. Ta hjertet ur mitt bryst. Jeg elsker deg til måløse, og derfor var jeg tyst. Du kan snakke, Nils Arne. Snuskebasken min. Skal du intervjue meg midt i arbeidstiden, og så får jeg ikke kompensasjon? Er det på grunn av den der vær sparsom-plakaten, det da? Diktig mål. Frispark rett utenfor 16 meter. Jo, det er ganske riktig. Og der har vi en sak jeg gjerne vil du skal skrive om. Og det er dette med den andre betalingen. Noen må jo gjøre opp for at dette mennesket oppholdt seg i vognen min. Overinkassosjefen lå i bagasjerommet. Nei, så vidt jeg kunne bedømme var han kvelt med et supportersjad. Og der er vi inne på en uhyrlighet, forstår du. Hvorfor i all verden har man ikke kollektivfelt til Brannstadion? Der kunne du utøve litt grann kritisk journalistikk. Ja. Hva? Du, Johannesen, kan to være tre meninger? Jo, jeg skjønner jo at dette mordet for så vidt kan være interessant. Men vi lever jo av at taksameteret går. Og hvis vi skal kjøre rundt med folk som ikke betaler for seg, og det til og med er en overinkassosjef, ja nei da, her må vi skille det viktige fra det uviktige. Det må være klinkende klart. Hva? Jo, du må gjerne sende fotograf, men jeg har problemer med grås der, så jeg vil ikke ha noe blitsing. Jo da, Rolly. To kan være tremenninger, og jeg har en slektning som heter Torvald, og han er Torvald-meningen min. Og så glad jeg ble da du snakket, Nils Arne. Jeg trodde du var stum. Derfor har ikke du sagt noe til meg før. Jeg mener, det ville jo vært veldig vanskelig for meg som er så glad i dialog. Tror du ikke å være sammen med en som er stum? Og det rimer jo ikke så godt med Amish-religionen min heller. Der er jo det mann som skal føre ordet. Det hadde jo ikke du kunnet gjort hvis du var stum, Nils Arne.
This is the night, the most beautiful night, and they call it a bella notte. Jeg springer noe fortere enn deg. Døden, livets avslutning, inntrer den, spør jeg. Inntrer døden overhodet? Hjertet stanser, og åndedrettet, den såkalte åndedrettsgymnastikken, opphører. Ja visst, småningom, jeg gjentar, småningom, kommer også hjernecellenes funksjoner til å svekkes, og bevisstheten vil da ultimo opphøre. Men en rekke av organismens øvrige celler derimot lever lenge etter dette. Meget lenge. Kroppens bakterier som forårsaker forråtnelsen kan som kjent myldre og leve i hundrevis av år. Kan vi da overhovedet snakke om et lik? Et levende lik? Er ikke det et paradoks? To kaffe i lovens navn! Altså, brannsupporten er jo bak lås og slå, ikke sant? Hvis vi lar han sove på varetektscella til i morgen, og vi da får obduksjonsrapporten, og vi vet når overinkassosjefen avled, så kan vi avhøre han. Avhøre han? Ha! Han er jo død! Brannsupporten. Kanskje vi kunne brukt likhunden på han? Men herregud, vi har jo funnet likevel! På brannsupporten. Hvis likhunden lukter på brannsupporten, så vil den markere hvis han har vært i nærheten av et lik. Lik er svært vanskelig å få kontakt med. De svarer ikke på telefonen, de åpner ikke posten. Aha! Kabaret! Da! Kabaret? Kvinner på randen. En, to, tre. Det går en strøm av slitere fra verksted og kontor. I huset venter fruen, og på kjøkkenet står mor. De få som blir igjen tar siste sjans. Går i heksedans. De tusen marionetter strømmer inn i tusen hjem. Med teddybjørn i sengen og små ting å vise frem. Men ute maner månen uten stans. Kom til heksedans. La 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 la. Jeg ser en naken kvinne, hennes tro er uten tvil. Hun bærer ingen faner, som et sverd er hennes smil. Hun varmes av sin synd og sjette sans. Går i heksedans. Går i heksedans. En mann i mørket roper at hans kirke er en skog. At stahet er hans styrke, at hans våpen er en plog. Han vandrer som en Kristus uten krans. Ut i heksedans. På gullstol sitter biskoppen og nører sine bål. Hans himmel er en vakker drøm, hans vilje er som stål. Men ute synger sårt om skjebnen hans i en heksedans. De følger kun sin egen lov og sår sitt eget frø. Mer religiøst enn paven og mer radikalt enn rød. De spår en bedre verden med sin glans og en heksedans. Vi skulle ikke holdt noen bikinidamer, da. Bikinidamer? Ja, du vet det. Sånn som de har i Se og Hør. Dere er vel interessert i å selge litt grønne aviser? Ja, men det er jo en drapsak, da. Ikke for det. Jeg kan jo saktens lette litt grønne på Terje Lene-buksen. Men du vet, da er vi tilbake igjen til det med honorar. Hva var det het igjen? Sjakk. Ronny, det heter sjakk. Ja, da spiller vi om en 50-lapp som vanlig. Det er vel like greit at jeg tar. Hvor er Martin? Ja, han er... Gud, er det ikke spennende? Et lik i bagasjerommet til Martin. Jo, det... Jeg har kanskje lagt med han. Martin? Like? Nei, med morderen. Men jeg må snakke med Martin før jeg går til politiet. Hvor er han? På forsiden med Bergens Tidende. Forsiden av Bergens Tidende? Nei, med Bergens Tidende. Han ble fotografert. Foto?
Du, Sersen, ikke si til Gudrun at jeg har vært her. Så løp av med vaskingen. Er du på trykk i morgen? Jo vel, jo, greit det. Men ikke glem det der med kollektivfelt opp til Brann stadion. La. Hallo, Bergestidene! Bergestid! Jeg har lagt med morderen! Så vidt jeg kan se, avled over inkassosjefen i går aftes mellom 22.45 og 23.44. Man kan med sikkerhet fastslå at den som er med på leken am ende får smake steken. Men hvilken stek og hvorfor? Marinert, spekket med hvitløk og gnidde med persille? Metaforene er mange. Svarene er få. Så forferdelig. Tenk at det skulle komme til dette. Så dypt skulle vi altså synke. Alle her er helt sikkert narkomane. Narkomane prostituerte. Og så vi som skulle bo på plassa. Nei, ingen i vår familie så lenge den har eksistert. Og det skal jeg si deg lenge, du. Din tippoldefar var han skjer. Det lukter drit her. Ingen i vår familie har noensinne vært behandlet så nedrig. Nei, dette er første og siste gang jeg sover med almuen. Og at du, Lise, min egen datter, skal måtte oppleve dette. Det er min stor... Hater jeg her nattbjørn? Jeg blir helt lang i trinnet. Ikke klag, Lise. Altså, du vil takke meg når du blir eldre. Et strålende smil er veien til lykken. Nei, men Lise, du har jo ikke barbert leggene. Hvordan tror du det? Vet du, hun ser ut som en orangutang. Jeg tar den. Du har et fryktelig kosthold, Lise. You are what you eat. Have a banana. Jeg kan ikke spise bananer, det her i trynet. Dette lagret inn i installasjonen min. Trofast står han her og registrerer alt. Naturen, kjærligheten, spagetti igjen. Kom, vi må få evig oss. Har du videokamera? Inni her? Ja, visst. Kamera over hele installasjonen. Filmer alt som skjer hele døgnet. Helt ukritisk. Litt som Vibeke Løkkeberg. Døgre rundt. Natt og. Ja, visst. Vet du hva? Den registrerer alt. Absolutt alt. Nils Arne, vent! Og så flyr det med webkamera, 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 webkamera. Lise, Lise, ikke leke nå. Lise! Gården, her er Lise, han er død. Du? Kanskje er du? Og Ronny igjen? Lise, Lise! Er det sant at overinkassosjefen hos kamleren er død? Ja, visst. Meget død. Pen eller ikke pen, nå skal resten sløyes som en fisk. Skjønt dere! Det er ikke kønner! Dere står og holder inn! Hva er det du flirer av? Hei, gutten min, det er mamma. Gratulerer med dagen. Husk at du alltid kommer til å være hvis du vil til mamma, da. Hussa for deg, så bildet ditt over av deg vil vi kapte høyere. Alle i ring omkring deg, vi står og ser, må vi marsjere. Boken ikke neie, snu oss omkring, danse for deg med hopp og sprett og spring. Ønsker deg av hjertet alle gode ting, og si meg så, hva vil du mere? Gratulere! Og da er forhåpentligvis Dan Børge klar nede i studio, for nå setter vi over til ham og superfinalistene i Kjempesjansen.
Kjempesjansen presenteres av DNB.